Ja, hei Kautokeino. Jeg heter Harald Lindbakk, og jeg er sønn til Harald Lindbakk, som var prest i Kautokeino. Og jeg hadde gleden av å gå på skolen der fra 2. til 5. klasse. Jeg lærte å lese og skrive og mye annet. Jeg hadde Anton Dahl til lærer. Det var meget lærerik. Han var ualminnelig flink. Så jeg valgte å fortsette å gå på skole lenge. Og ble etter hvert historiker, og tok en doktorgrad på forholdet mellom Enontek i Jukkasjärvi og Nord-Troms på 1700-tallet. Og jeg ble blitt en slags spesialist på den perioden, historiker. Og jeg skal prate litt om 1700-tallet. Jeg skal prate litt, som sagt, om 1700-tallet. Ofte når man tenker på eldre tid, så tenker man på noe som forandrer seg sakte over 10 år, over 100 år, at ting er stabilt og likt. Det passer ualminnelig dårlig på 1700-tallet, som var en tid med enormt store forandringer på veldig kort tid. Både for folk med fjordene som drev fiske, småbruk, jakt, fangst, og befolkningen i indre strøk som drev med reindrift kombinert med jakt, fangst og mange andre ting. Hvis vi ser på en ganske typisk person fra Kautokeino rundt litt før 1750, så kan vi ta utgangspunkt i Nils Johnsen Punsjei, som var reineier fra Kautokeino, som flyttet til Kvænangen. Han blir en av vittnene til Peter Schnitzel, major Peter Schnittler, når de skal gjøre denne grensen mellom Norge og Sverige som kommer på den tiden. Det er viktig, altså det er et stort skritt for folk. Tidligere så var det en slags oppfattelse av grense, men man visste ikke helt hvor den gikk. Det ga seg utslag, for eksempel at man på Markina, altså der tinget var nord for Karesuando i dag, hadde en kriminalsak oppe som foregikk i Kilpisjärvi. Men det bestemte av retten at siden Kilpisjärvi utvilsomt lå i Norge, så tok de ikke tak i den saken. Den dansk-norske retten i Rådsund tok heller ikke opp saken. Så det var et slags ingenmannsland, hvor loven tidvis ikke gjaldt, fordi man var ikke sikker på hvor grensa gikk. Nils Johnsen Punsjei var 80 år på denne tiden, altså en gammel mann. Han var konfirmert av Anders Tornensis, som var den første presten som bodde fast, den svenske presten som bodde fast i Kautokeino. Og han forteller om livet sitt, at om vinteren så han på innlandet, jobber med reindrift og litt smått fiske og litt skytteri, som man sier, altså jakt. Og om sommeren så fisker han i sjøen i Kvænangen, i fjorden. Og det er veldig vanlig. Det var alminnelig å kombinere reindrift med sommerfiske på den tiden. Og sommerfiske var en viktig inntektskilde for folk som da befant seg på andre siden av grensa. Kautokeino lå jo som kjent i Sverige. Så det er viktig å ha med seg den bakgrunnen når man ser på de forandringene som skjedde på 1700-tallet. Det som skjer med rein er at flokkene blir større. Og det har sammenheng med mange ting, og det er en prosess som går over lang tid. Men det skyldes selvfølgelig blant annet industrivirksomhet, altså gruvevirksomhet som etter hvert kommer ulike plasser i Torne-Lappmark. Og det skyldes også økt handel. All denne virksomheten var svært avhengig av rein, både som trekkdyr, men også etter hvert som mat, som kjøtt, rett og slett. Og det vanlige produktet vi ser tidlig på 1700-tallet er jo reinost.
reinmelka jo fantastisk næringsrikt. Fettinnholdet enormt stort. Så når de ga melk til ungene i eldre tid, så måtte de vanne den ut, for det var så kraftig melk. Så selv om rein melka veldig lite per rein, så var næringsinnholdet så stort at du faktisk fikk veldig mye ut av det. Men det forutsatte jo andre typer flokker. Det forutsatte bevisst avl, og det forutsatte at flokkene var små, og at rein var tam. Den tiden jo som kjent over for lenge siden, selv om jeg gjerne skulle gitt mye for en reinost i dag. Så hvis noen har en, så hadde det vært kjempeartig å smake det. Men i dag må man antakelig til Sibir, eller de strøkene der for å finne det. Det som skjedde i reindrifta på den tiden, gjorde at når flokka ble stor, så ble de også vanskeligere å gjete. Sjøsamene som bodde på finnerydninga ved fjordene, hadde et jordbruk der de ikke gjerdet inn områdene som de slo på. Det medførte at hvis det kom en stor reinflokk dit, så beita den og røska opp gressrøttene. Sånn at tidlig i 1700-tallet så ser vi at det ganske store konflikter mellom de to næringsveiene. Og det der når opp på diplomatisk nivå mellom København og Stockholm. Norge var jo da underlagt Danmark på den tiden, og det blir stor politikk av det her, rett og slett. Og de som driver med reindrift får beskjed om å holde seg unna de nederste områdene med kysten. Så i den første tingboka vi har fra Nord-Troms da, så har faktisk ikke rein lov å komme ned lenger enn til øverst i dalene. Det forandrer seg jo etter hvert, og det er jo en veldig vanskelig form for reindrift. Det store som skjer tidlig på 1700-tallet er jo den store nordiske krig. De fleste av oss har lært litt grann om Tordenskjold på skolen. Ikke sant? Han for att og frem i Kattegat og var en modig sjøfarer som gjerne tok store sjanser og offret besetningen sin her og der. Hos oss så fikk den krigen utrolig dramatiske konsekvenser. De store aktørene var Petter den Store og Karl den 12. Begge to ganske unge og uerfarne konger i eneveldstida. Altså i den tida kongen hadde all makt. Noe som var selvfølgelig mildt sagt en krevende oppgave. I det første slaget ved Narva så angrep Karl den 12. og mot en mye større russisk hær, men på grunn av et stort uvær, rett og slett en snestorm, så trekker russerne seg tilbake. Og han vinner en egentlig fantastisk seier. Får masse ut av materialet til russerne, kanoner, tatt masse soldater til fann, og i hele tatt ser det som et sikkertegn at vår herre er på hans side. Det skulle jo etter hvert vise at det var han ikke. Petter den Store var på en måte en overlegen strateg, mens Karl den 12. bare suste rett på med alle mann rett frem, så trakk russerne seg tilbake, gikk rundt. Og etter hvert blir som kjent Karl den 12. lurt bort til Ukraina, hvor krigen pågår i dag, mens russerne inntar Finland. Den innerste delen av Finland, Österbotten, det blir aldri besatt, hverken av russerne eller av svenskene. For hvis du besetter et område, så er det også krav til at du skal føde på en måte, det skal være en viss juridisk ordning. Det er altså selv på den tiden et krav om at å besette et område krever at du på en måte, at befolkningen der er ivaretatt. Så Österbotten blir aldri besatt, men plyndret hvert år. Russere og svensker tar fra folk
egentlig alt de har. Gjentatte ganger. Alt kornet og så videre går til soldater. Og folk flykter lenger og lenger inn i skogen for å prøve å overleve på et slags sånn primitivt jordbruk. Det russerne også er veldig interessert i spesielt gutter, som fra 10-årsalderen og oppover, som rett og slett blir tatt som slaver. Brukt blant annet til å bygge opp det store prosjektet til Peter den Store, Sankt Petersburg, som ble bygd i en myr. Hvis noen av dere har vært der på rette tid av året, så merker dere at det er fortsatt nesten like mye bygd der som i Kautokeino. Så det står fortsatt på en plass man kanskje ikke ville valgt å bygge en by. Men resultatet ut av det her blir at presset øker lenger og lenger. I 1713 så blir Tornå angrepet, og man går videre innover. Man går forbi Tornå og brenner 150 gårder opp gjennom Tornedalen, helt opp mot Pajala. Det fører selvfølgelig til en massiv strøm av flyktninger, som de her Jukkasjärvi og Enonteki, de her områdene, ikke, selv om de blir pålagt å ta imot flyktninger, så er strømmen alt for stor, så folk flykter til sjøen. Og vi får da bosetninger i Lyngen-området tidobles på ganske kort tid i løpet av 1700-tallet. Det er folk som rett og slett flykter dit. Dette presset kommer jo alle veier. Det kommer også mot Vest-Finnmark, via Kautokeino. Og uten at jeg har undersøkt det nøye, så er det sikkert en god del som slo seg ned i det som er Kautokeino i dag. Så det forandrer bosetningsområdet dramatisk. Det forandrer også jordbruket langs kysten på en måte som gjorde at konfliktene med reindrifta gikk ned etter hvert. Fordi folk begynte å pløye, og etter hvert også gjerde inn. Og de som kom fra Tornedalen, noen kom jo fra reindrifta, men mange kom fra gårder. Og de gårdene var jo mye mer, kan man skal si, moderne på 1700-tallet enn de gårdene som lå inne i fjordene på den tiden. Så jordbruket ble omdannet. Det skapte også andre livsformer enn tidligere langs kysten. Og det skapte andre muligheter for reindrifta etter hvert som kan si, befolkningspresset økte, men også etter hvert som virksomheten i området, handel og alt sånt økte. Og det gjør at vi kan se i tingbøkene en del tilfeller av at reineiere faktisk har gode kort i forhandlinger med både handelsmenn og myndighetspersoner. For hvis ikke de stiller opp med trekkrein, så kommer ikke folk frem. Da blir det ikke noe marked. Markedet i Kautokeino ble holdt sammen med tingmøtene rundt 2. februar, altså helt i begynnelsen av februar, det som kalles kyndelsmesse. De her møtene her, alle var med på dem. Det var den store happeningen på 1700-tallet. Hvis vi tenker på tingmøtet i dag, så er det jo en lukket sak med, men der er det store som skjer i året. Det er kirkehelg, det er tingmøte, og det er marked samtidig. Man forestiller seg et folkeliv uten like, og man ser jo også at de som er fra reindrifta og er nede ved kysten om sommeren, også trekkes til sommertingene i Råtsund. Blant annet så er det en diskusjon på slutten av 1750-tallet i Skjervøy om bruk av samisk språk. For de her misjonærene og skolemestrene bruker jo samisk, mens presten som er der på den tiden kan ikke samisk.
men han vil gjerne overta en del av jobben deres, fordi det handler jo om penger i bunn og grunn. Han vil få større inntekter, og argumenterer da for at det ikke er nødvendig med samisk. I den forbindelse så blir det intervjuet en reindriftsutøver som heter Henrik Olsen fra Kautokeino, da, som flytter mot Råtsund. Og han blir spurt om hvordan gudstjenesten foregår i Kautokeino. Og da svarer han at som oftest når han er der, så snakker presten norsk, og det blir oversatt til samisk. Hvis presten forsøker å snakke samisk, så sier han at da forstår folk lite ut av det. Så det var kanskje best at det var sånn. Det her er jo etter 1750, altså 51, etter grenseskillet. Før det så var prestene svensk. Sverige var mye bedre til å utdanne samiske prester og samiskspråklige prester enn det Danmark-Norge var. Og det viser seg veldig godt overalt i arkivmaterialet at Danmark-Norge på en måte var en ytterkant, en koloni, mens den svenske siden var mye mer en integrert del av det svenske riket. Derfor kan man se på arkivmaterialet fra Kautokeino, som i stor grad ligger i Härnösand i Sverige, spesielt i de kirkelige arkivene, da, at det er mye mer inngående, det er mye mer folk som er nevnt enn det på norsk side, og det er i Norge så står gjerne ikke personer nevnt. Det er bare nevnt gruppe, ikke sant? Finnefolket på Uløya og så videre. Mens på svensk side så er det ofte enkeltpersoner som er nevnt. De danske misjonærene trekker frem hvis det er enkeltpersoner som er fantastisk flink, så kan det stå at den og den er så og så flink. Mens på svensk side så finner du skildringer av mer alminnelige personer. Vi ser det også i tingbøkene, hvor edsavleggelse og er mye mer ordentlig innført i de svenske kildene. Så det ligger et stort materiale på svensk side om Kautokeino, som jeg virkelig håper at noen går inn på en gang i fremtiden. Store nordiske krig var en på alle måter forferdelig krig. Det finske ordet er jo iso-viha, altså den store ufreden. Og for å få tak i korn, i rett og slett mat og ting som de da plyndret befolkningen for, så tok de jo i bruk midler som egentlig var grotesk selv på den tiden. Man sparte på kuler og krutt, for å si det sånn. Så en av de tingene de gjorde var å bruke de store bakerovnene som finnes i alle finske hjem, selv den dag i dag, der du fyrer med ved og så videre, og steker brødene. De fyrte i dem og kastet folk inn i dem, og da tilstod jo dem ganske fort hvor ting var gjemt. En annen metode var å henge folk opp i takbjelkene, og med beina og armene bundet sammen, og så piske dem. Så det var egentlig en helt grotesk krig, og det er klart at befolkningen som kom var traumatisert. Og vi ser på den tiden etter krigen, da i 1721 så ser vi den første tingboka fra Tornøy. Der så avsluttes det med at våre hjerter dirrer fortsatt av redsel. Vi får masse sånn vekkelsesbølger også på den tiden, som godt kan ses i sammenheng mellom de forferdelige tidene som folk har vært gjennom. Det er jo alminnelig å tenke på innvandringen eller migrasjon fra svensk, finsk side som en flukt fra hungersnød. Det var det jo selvsagt, men det er mer typisk for en periode på 1800-tallet, spesielt rundt 1860, når man hadde gått over til korndyrking i veldig stor grad. Og det var gode grunner til det. Korn var jo et godt, kunne lagres og kunne selges.
Og befolkningspresset gjorde at man tok, altså det ble så mange innbyggere at man tok de midlene man hadde i bruk. Korn kunne også omdannes til brennevin, som holdt veldig lenge og var alltid et veldig populært middel til handel. Men korn var jo enormt sårbart i forbindelse med frost. Og når frosten kom tidlig, eller varmen kom sent, så fikk du hungersnøden da. I Tromsø så ble det samlet inn penger sendt over havregryn, men det hjalp ikke mye, for å si det sånn. Men det viser jo at det var kontakt, og folk kjente hverandre over grensen på den tiden. 1700-tallet var jo også preget av at de som kom fra det som i dag Finland og fra den svenske siden, på en måte representerte både arbeidskraft og kunnskap man trengte. Men samtidig så lå vi stadig i strid med Sverige på den tiden. Så det var litt sånn blandet. Så det ble, jeg skal vise et dokument som fra Tolvik i 1747, som litt interessant. Det altså det her selvfølgelig en kopi. Men her annenhver linje skrevet på kvensk, og annenhver linje skrevet på dansk. Det en troskapsed som de som snakket kvensk måtte avlegge når de kom til Alta. Og de avla den som en gruppe. Altså det vi-form, ikke jeg-form i det her. Så det et ualminnelig interessant dokument, og det er jo svært gammelt til å være på kvensk. En som bare snakker finsk i dag ville forstå lite av det. Så vil jeg jo også anbefale, ikke unnlate å skryte av Samisk arkiv i Kautokeino, som en utrolig ressurs. Det helt fantastisk at man har muligheten til å gå på hjemplassen i arkivet og se på dokumenter. Blant annet jo Misjonskollegiets arkiv overført, som går helt tilbake til begynnelsen av 1700-tallet, som en utrolig interessant ressurs når det gjelder, kan man si, allmenn samisk historie. Men det også masse på Samisk arkiv som angår Kautokeino spesielt. Og de fleste i Norge må jo reise langt for å komme på et arkiv og få se på ting. Så skal jeg ellers vise ting som vi har, som helt sånn typisk. Her oversikt over reinveier fra 1880-tallet. Flytteveier. Da får man problemer i forholdet mellom jordbruk og reindrift igjen, fordi man begynner å sette opp gjerder. For da skal plutselig man ha sauene som har gått i fjæra bestandig før, de skal ut i utmarka, opp på fjellet. Og da får du igjen en sånn konflikt. Men det vi ser her på 1880-tallet jo at reindrifta faktisk vinner frem, stort sett alltid.